Hei, alle sammen, og velkommen om video om teknikk for å rense et stoff som heter omkrystallisering. Omkrystallisering er nesten det samme som å lage krystaller. Så tenk at du har et molekyl som for eksempel benzosyre, og du vet at du har noen urenheter eller andre stoffer som er blandet med benzosyre. Så du vil isolere benzosyre i ren form og for seg selv. Så hva omkrystallisering er for noe? Så omkrystallisering, det er en renseteknikk der et stoff løses i et eget løsemiddel ved oppvarming og selvsagtighet, slik at produktet krystalliserer seg i ren form. Og det som er viktig er at urenheter forblir oppløst i løsemiddelet. Så valg av løsemiddel er veldig viktig. Vi skal se på det etterpå. Så det du må gjøre når du skal omkrystallisere et stoff, det er å varme en mettet løsning av dette stoffet. Dersom det begynner å danne seg bunnfall, så skal du filtrere denne mettet løsningen. Etter det, når du har varmet opp og filtrert denne løsningen som er en varm løsning, skal du plassere løsningen på en vegg i et rom, og du skal la det slik i mange timer eller flere dager. Og på denne måten skal temperatur synke veldig sakte fra et høy temperatur til temperatur til rommet som kan være rundt 20 grader. Og du skal se at etter hvert skal det dannes krystaller i løsningen. Du kan velge den største av disse, og så filtrere krystallene og velge den største. Sette en sutrå rundt den største krystallen. Og den løsningen som er fremdeles litt mettet, kan du bruke den og sette den krystall oppi i løsningen i midten som cirka. Og så du skal la løsningen avkjøle seg igjen dermed, som kanskje bruker en isbad eller et kjøleskap. Og da skal du se at krystallet har vokst opp seg større. Så etter hvert kan du filtrere og vaske krystallet for å ha den mest mulig helt rent. Denne metoden kan velges dersom løsligheten til stoffet du vil omkrystallisere minker når temperatur minker. Selvfølgelig, når temperatur minker, ønsker du at løsligheten til stoffet minker for at den dannes krystaller og blir ikke fremdeles løst. Du vil også at urenhetene er fremdeles løslig når temperatur er lavt. Så det vil si det som kan være blandet med stoffet som du ønsker å omkrystallisere, må være løslige uavhengig av temperatur. Og dette er veldig viktig. Så fordi du må vurdere hvilket løsemiddel egner seg best for en omkrystallisering. Her, for de som er mine elever, kan dere trykke på linken for å se filmen om det, for å forstå bedre denne teknikken. Selvfølgelig, mine elever, skal vi gjøre dette i lab. For de andre, gå på YouTube, skriv om krystallisering, og så da dere skal finne veldig lett denne videoen. Her har vi en oppgave. Vi har syntetisert benzosyre fra benzylalkohol. Etter syntesen har vi en blanding av de to stoffene, så vi har en blanding av benzosyre og benzylalkohol, og større mengder uorganiske salter som alle
Eller til slutt i vann ved alle temperaturer. Vi ønsker å rense benzoesyre. Løslighet til benzoesyre i vann er 1,7 gram per liter ved 0 grader, mens den er på 56,3 gram per liter ved 100 grader. Og bensylalkohol er moderat løslighet i vann i alle temperaturer. Vurder om omkrystallisering fra vann er en egnet rensemetode. Ok, det første vi må sjekke, det er om løslighet til benzoesyre i vann minker når temperaturen minker. Og da viser tydelig at den er 56,3 gram per liter ved 100 grader, med bare 1,7 gram per liter ved 0 grader. Så løslighet minker ganske mye når temperatur minker. Så det passer bra for å danne krystaller av mensosyre. Den andre prinsippet her, det er at uorganiske salter som var med i blandingen og bensinalkohol må være fremdeles løslige når temperatur er på 0 grader. Og da vi får oppgitt at uorganiske salter er løslige ved alle temperaturer. Og det vet vi, fordi vann er polar. Og uorganiske salter vanligvis er polare. Så de blir veldig løslige selv om vannet er 0 grader. Så det vil si at når temperaturen minker, disse skal ikke krystallisere, men være fremdeles løst i vannet. Dette må også gjelde for bensylalkohol. Og vi får vite at bensylalkohol har moderat løslighet i vann ved alle temperaturer. Det betyr det samme. Det vil si at bensylalkohol er fremdeles løst i vann når temperaturen er på 0 grader. Så vi kan konkludere at omkrystallisering er en egnet rensemetode i dette tilfellet. Ok, og det er det jeg hadde om omkrystallisering. Takk for meg.